Tett og varmt på Jorikstad i dag. Det ebber ut 0-0 og poengdeling mellom Fåberg og Raufoss. Så skal vi høre hva treneren har å si. Nei, det er vel for så vidt fair. Vi skaper ikke veldig mange sjanser, så vi får gå hjem og øve litt offensivt. Men i andre omgang så slipper vi det i alle fall ikke til veldig mye. Jeg tror ikke det er veldig mye å se på videoen. Så har vi litt sånn defensiv dødball i første omgang hvor det er et par i tverligger, men ellers så er det vel ikke veldig mange sjanser egentlig til noen av lagene. Så ja, vi er aldri fornøyd med å ikke vinne, men ett poeng er bedre enn null, og det er viktig for oss. Som i tidligere kamper nå, så er andre omgang betydelig bedre enn første. Begynner å bli en trend nå? Jeg er litt usikker på det, men nå ser vi alle kampene på video. Så, men vi justerer litt på trioen på midten, sånn at det kommer seg vel da. Så, men det virker kanskje noe bedre andre omgang, jeg er enig i det. Men føler for så vidt at vi var bra påslått fra start første 10 dag i hvert fall. Ja, fra tribuna så var det veldig varmt i hvert fall. Kan du ha det ute på bana? Nei, jeg tror vi er nøye på kosthold, gutta er nøye på det, drikke, hvile, restitusjon, sånn at vi er bra trent, vi henger jo med her. Sånn at, men det er klart det er en massiv innsats i dag, det koster det her altså, men vi har en bred og god stall, så nå tar vi oss det poenget her, og så begynner vi å jobbe mot lørdag. Ja, nå blir det altså poengdeling også. Hvordan ser du på tabellsituasjonen og slik enda? Det er for tidlig, eller? Den har jeg ikke sett veldig mye på, men du bør vinne hjemme, og så bør du ha uavgjort eller seier borte hvis du skal henge med. Sånn sett så mistet vi jo 2 poeng i dag, men i fjor tappte vi mot Raufoss 2 her, i år spiller vi uavgjort, så det er jo fremgang. Og så vidt jeg hørte ved innbyttebenken her, så at dette er første kampen dere har spilt 0-0, siden du har reist og tok over klubben. Jeg har alt på Mac'en fra 2012, så det kan jeg sjekke opp, men det er mye mulig det. Det er jo svært sjelden vi går av banen uten å score mål. Ja, så føles det som tap eller seier? Nei, det føles som tap. Vi går alltid på banen for å vinne, og da går det ikke an å være fornøyd når vi ikke vinner. Nei, men uansett, gratulerer med dagen. Takk for det.